Alright, velkommen tilbake til Rocket League. Mitt navn er Ravin, og her er bilen min. Oi, herregud, her er bilen min. Vi skal spille Rocket League, som dere sikkert ser, tittelen og i videoen. Jeg har ikke spilt så alt for masse siden sist gang jeg spilte Rocket League. Vi skal i hvert fall gå inn på garasjen her nå, for har vi fått noe nytt i hvert fall. Oi, såpass. Å, det var kult. Backfire, det tror jeg er en ny bil. Det var ganske kult. Kul, men jeg tror jeg har X-Devil, og that's it. Så får vi i alle fall håpe at det går bedre enn vi gjorde forrige gang. Vi kommer faktisk midt i en game også, ja. Ok, jeg kommer midt i et game. Ok. Vi starter midt i. Det går fint. Det er vi som er blå. Det er grei. Og sånn. Da får vi bare ta og booste den der. Så vi får vekk på ballen, og får den mot målet. Da må vi se at vi må... Ok, det var dårlig gjort. Det var dårlig å bombe. Men da fikk ballen ut den da, i alle fall. Fikk ballen ut, det er bra. Oi, sånn. Der da, fikk jeg den bussen her. Der er herlig. Oi, jeg vil ha den der. Nei, ok, den fikk ikke. Kjemmer vi inn her nå, kjemmer vi inn fra målet, kjemmer vi fra målet. Fikk ikke til å ta ballen her, siden han rundt tok den her. Hopp opp. Oh. Ok. Men vi kommer oss alle fall tilbake, for nå går han mot målet, går til målet. Oh, nice save. Oh, det var en save, han herlig. Sånn, får vi foran mot målet der mers. Det gjør vi. Oh, herlig. Han der fløy høyt. Han der fløy til langt. Sånn. Vi skal i hvert fall... Nei, vi får ikke det, og vi får virkelig ikke det, og... Vi får han på fremover, så vi får ikke det. Vi må få prøve... Vi må få han fremover. Han der holder på å droppe dollars og hele pakkene her. Litt money. Åh, så kjører mål, så kjører mål. Ikke få mål, ikke få mål. Ikke få mål! Nei, jeg er så dårlig å spille her. Åh, herregud, jeg er så dårlig. Nei, jeg er så forferdelig dårlig. Jeg prøver ikke her, for da får ballen vekk. Men hva som kjører mål, bare kom her. Åh, nei, nei, jeg fikk ikke vært ballen. Og så fikk jeg mål. Det var ikke om å gjøre. Det var så absolutt ikke om å gjøre, men vi fikk i alle fall litt av den bussen nå. Vi skal vente i denne. For da kommer til å slå meg der. Der ja, skulle akkurat å si jeg. Jeg tror ikke du må ha klart å pushe den der. Nei, trykk det. I don't think so. Får man bare pushe den litt av den forhold da. Kan vi fjerne den svære monsterbølla her. Så vi får mål her nå. Ja da, vi fikk mål. Herlig. Herlig, herlig, herlig. Så kom vi, vi fikk inn målet her nå. Men Shaboen. Så fikk målet. Så er det bare den som er pro og semi-pro og... De er ganske gode om folkene her, og så kommer jeg bare med rookie liksom. Som ikke kan noe. Gud å se. Skal vi se om vi får dinka inn her da? Nei, nesten. Får vi bussen her, tusen takk. Der ja, herlig, herlig. Nei, vi kom ikke lenger bort dit, skal du se. Vi får vekk han der publisher der. Jeg vil ta han. Jeg vil ta han her. Han skal bort. Publisher må vekk. Han kan ikke føle som at vi får mål. Eller så de får mål. Jeg kan absolutt ikke få mål nå. Jeg kan ikke få mål nå. Nei, det går ikke an. Nei, nei. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Herlig. Herlig. Vi vant. Herlig, herlig, herlig. Vi vant. Det er ikke en ny bil her også. Det er kult, det er kult. Det var i alle fall veldig artig. Vi klarte i alle fall å vinne, klarte vi. Så det er supert. Så vet du, det jeg tenker at vi skal kanskje prøve... vi skal prøve match her nå. Skal vi se om vi i alle fall klarer å vinne flere ganger på rad. For det har vært superkult. Vi har en stilig bil her altså. Jeg vil ha den mer i blå da. Kan jeg få den i blå den ser for? Der da. Glossy. Colored metal. Ok, jeg vil ha den sånn der. Fikk den her, vet du, Venom. Det var en ganske stilig den Venom også egentlig. Men jeg vil ha den der X-Devil kan hette. Ok, wow, vi kom ikke på blå nå vel? Vi gjorde ikke det. Vi kom på blå, dem ble det 5-0. Dem er rød, eller orange lag, eller dem ble det 5-0. De leder 5-0 dem. De leder 5-0. Og de er semi-pro, semi-pro, pro. Ja, og hva som skjer? Hvordan kan de fly så høyt egentlig? Men, nei, se der, vi bommer ballen vi. Helt igjen, vi bommer bare ballen. Vi kan ikke det her, Ronan, ass. Sånn, begynner vi å komme bort over dit. Sånn der ikke eksploderer meg på en eller annen vis. Ok, er det sånn at vi flyr høyere her, eller? Er det liksom galt fort, eller sånn? Men vi fikk i alle fall et mål her da, det er 50 sekunder igjen. Jeg har ingen annen spørsmål hvordan vi skal få klar å...
klarer å vinne her egentlig, siden vi kom i en match hvor de ledet veldig mye, ledet skikkelig overtaket. Det blir egentlig litt spennende. Jeg skal komme den der midten her nå, for å klare å få den første hit på den, ja. Herlig. Fitt vel for bort dit. Får du målet, foran målet, kompis, foran målet. Legg et innlegg, kom igjen da. Nå får jeg ballen foran målet, se for. Der da, sånn foran ut lenger, og ja, selvfølgelig fikk jeg målet der, selvfølgelig. Det har jo, altså vi har jo ikke en sjanse da, det er jo utrolig dumt opplegg at vi kommer inn i en match hvor de er på lede, har skikkelig overtaket. Det er jo bare dumt. Så vi bare kjør på, vi får bare roll on. Får den i hvert fall ut igjen da, for vi har absolutt ingen sjanse på å komme oss, eller vinner her, eller få et mål. Hørte det var et sekund nå, vi har ikke sjanse det, så de vinner jo egentlig rett. Slett veldig, veldig mye nå. Så derfor tenkte jeg vi egentlig bare ragequitte, og så prøver vi å komme oss på en ny match, hvor vi i hvert fall starte ordentlig. Den er riktig. Kom igjen. Vi kunne ha skårt hvis vi ikke kunne ha, vi kunne ha skårt hvis han ikke hadde vært der. Åh, det var nesten, det var så nærme, ok, få ballen vekk nå. Nei, vi bomma på ballen nok en gang som vi har gjort 8, 10, 12, 15, 1000 ganger. Kan vi få en innlegg der nå, men jeg var ikke der, jeg hadde ikke noen booster, jeg trodde han hadde en boost, men hadde ikke. Skjer nå, hvis han får ballen litt over her. Hva er det egentlig jeg driver på med? Ok, nå skjønner man litt. Ok, herlig. Nei, vi bommer bare. Sant, vi bommer bare, vet du. Nå får de ikke lov til å score, da. Jeg får ikke lov til å score. Det er vi som skal score, vet du. Kom igjen. Nei, få ballen. Dette er jo verre enn en søveflokk, jo. Jeg er jo så lindig av, vet du. Drar jo bare rundt sirkler nå. Kom igjen. Åh, så får de mål selvfølgelig. Nei, men det er ikke tull da. De får ikke mål. De får ikke lov til å få mål en gang. Det er vi som skal ha mål. Men så bommer vi på ballen. Hvorfor bommer vi på ballen hele tiden? Det sier vi til henne. Vi må på ballen hele tiden. Bruker jo bare litt for bussen vår. Så prøver å få den til å komme litt nærmere her nå. Her da, herlig, så datter vi ned. Det er ikke om vi gjør, det er så absolutt ikke om vi gjør. Vi kjører på nå, kom igjen. Ok. Her da. Så selvfølgelig så må jo han der selvfølgelig ta ballen og skyte den vekk da, hvorfor må du det da, kompis, hæ? Hvorfor må du gjøre det? Jeg vil liksom ha ballen. Vi kommer å prøve å få et mål da. Hvis ikke de får et mål før oss da. Åh, det var sekundet før de ikke klarte å score der. Åh, herregud, det var nærmere før de ikke scoret. Men de klarte selvfølgelig å score også. Se der. Sånn, så kommer bare han. Klarer å skyte den her, for der klarer selvfølgelig å bombe på ballen. Og så kommer han akkurat her. Jeg trodde ikke han kom der, men derfor kunne han bomma, eller kunne han fått ballen utover. Det var nærmere da. Sånn der. Der ja. Selvfølgelig så må jeg blokke ballen. Jeg må være litt som det støttehjulet, det ankre, eller hva den kaller det, så nå må målvakten her ta ballen, herlig. Det er bra jobba, kompis. Jeg traff ballen da, oi. Nå er det 1 minutt igjen, det er 1 igjen, tulla. Så må selvfølgelig jeg være en, jeg må blokke ballen litt her, vet du, ikke bra. Selvfølgelig, vi hopper jo ikke høyt mer her, nei. 40 sekunder igjen. Har vi en sjanse? Vi traff ballen! Så kunne vi ha skårt også. Kom igjen. Mamma, vi bommet ballen. Nei, nå var det mål. Farsken! Nei, det var 8 sekunder igjen da. Hvorfor kunne jeg tønne deg bare truffe ballen da, i stedet for å... Nei, herregud, vi kunne ha fått overtime og kanskje vunnet, men de vant. GG, well played, sier jeg bare. GG, well played. Herregud. Vi kunne ha fått et mål. Men det går ikke. Det går ikke nå. Nå har vi bare gitt opp. Det går ikke. Nope. Det går ikke.
Men GG well played da. Det var det. De spilte veldig bra. Vi skal ta en match til. En siste match igjen nå. Nå skal vi se om vi vinner, men vi fikk en eller annen flamethrower pink. Sexy. Steke og sexy, ja. Fikk en ny tagged. Vi traff ikke målet den gangen her da. Det gjør vi ikke, men nå er det halvt minutt igjen. Selvfølgelig. Den der pinken her, den var jo dritstilig. Det var skikkelig mye sånn, skikkelig litt mye røyk da, skal vi se. Vi har ikke en sjans da, gutta. Vi har ikke en sjans. Vi kommer jo bare inn i matchen hvor vi taper, og så bommer vi på banen. Se da! Nei, det er ikke kult. Det nyttes ikke. Bicycle hit, faktisk. Det går ikke. Nei. Completed match, vi var der i 30 sekunder. Kan ikke si at vi completed da. Kan ikke gjøre det. Nei, men det ser ikke ut som vi har noe lykke på, i dagen en dag. Vi treffet ikke ballen, vi kom i matchen hvor vi tapet, eller hvor vi tapt. Så det var ikke... suksess. Så om å si tusen takk for å se på mandagens video. Dere får ikke gjerne en like, så får dere kommentere, så får dere abonner. Så takk skal vi i morgen, men spritt ny video. Mitt navn er Morvin. Ha det bra.